Ja, hallo, alle sammen, det er Mitty her, og Sølve, det ikke har lagt ut på så lenge, herregud. Jeg har en grunn, ok. Det er fordi at PC-en min har vært litt sånn herpa, det har vært sånn black screen, men da fikk jeg søskenbarnet mitt til å fikse det. Yay! Ja, så også spiller vi Hearthstone igjen, og Mitty kan spille Hearthstone så mye. Det er fordi jeg liker det, ok? Det er ikke chippy. Ok. Play da! Ja, eller skal jeg bruke den egentlig? Ja, for jeg har sånn ting å tape en minuslag. Ja, jeg skal begynne å lage flere videoer igjen nå, så bare ikke ønsker. Please. Jeg trenger nok. The opponent igjen, som vanlig. Garrosh versus Anduin. The light shall bring victory. Victory or death? Vet hva? Vitt ut den, ja. Kan det være noe vanlig mørlokk? Ja, det er bra. Let's do this. Greetings. Okay, hva skal jeg begynne med? Ready for action! Skal jeg legge litt ut igjen? Not quite what was planned. Well played. Thank you. To arms! Yes, oh, what a... That was... Ready for action! That was an error. Not quite what was planned. Sorry that happened. The light shall burn you. My thanks. Okay. Kanskje jeg skal gjøre noen... To arms! Greetings. Someone call for the young. Sorry that happened. Okay. Taz Dingo! Ja, jeg har ikke lagt ut Battlefront og sånn som jeg sa, sånn, sorry, men... Det er bare... The light shall burn! Taz Dingo! Jeg har litt for dårlig PC, men jeg skal oppgrede PC-en min snart, håper jeg. Jeg må ikke vann. Shit. Ja. They'll never know what it means. Så bruker det. Queen. Queen. Fire.
jeg vet ikke om det er. Ruktar Ogre! Nei, jeg tar vel tomt da. Nå var det litt dumt, så tok jeg hørte med litt damage, men det går bare. Åh, det var litt små, jeg tenkte. Tadzingo! Yes! Ja, det kan helt plutselig at en del av meg kommer inn og sier Hallo, Mighty! Kan gjøre om det og det? Men, ikke bry deg om det. Someone call for the young. I can't play that. Seriøst, jeg sliter. Behold the might of Stormwind! Skjønne damage da! Saks damage! Nei, jom. Hva tror jeg? Nei. Jeg synes det er top. Jeg bare vet det. Så jeg har 9 health og 6 damage. Is someone injured? Bro, så heler jo sånn bajsa. 10 health, ja. Hva så skjønner jeg? My apologies. My thanks. They'll never know what it is. Stop that. Okay, I'm not done. Well played. We must cleanse the sun well. Subscribe. Bye-bye. More weed every day.